Vi skal holde dere der i Første Mosebok, Efeserbrevet, og jeg tror i dag så skal vi ganske enkelt lese Efeserbrevet. Vi leser kapittel 5, vers 31-32. Og så har du i bakhovet, i minnet ligger der bak, teksten fra Første Mosebok kapittel 2. For der i kapittel 2 stender et vers som er mest helt lik det som vi finner her i Efeserbrevet. Derfor skal mannen, nei, la ikke lese vers 30 også, for vi er lemmer på hans legeme. Derfor skal mannen forlate sin far, sin mor, holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Denne hemmeligheten er stor. Jeg taler her om Kristus og menigheten. Far i himmelen, vi ber deg nok en gang. Vil du signe ordet og sette oss så vi ser deg, Jesus. Sett oss opp til deg, så at våre trette øyne hvile kan på deg. Amen. Det heter ikke jeg nå lenger. Heretter heter det vi. Sånn skrev Haldismoren Vesås i et dikt fra 1945. Tungtidstale heter det. Hun skriver om enhet. Og det vi skal få understreket for hverandre har som overskrift, de to skal være ett kjød. Bare før vi gjenger løs på det, jeg ble spurt av en ungdom, kan du, Edvard, si meg, stender noe i Bibelen om at den må være gift for å leve sammen? Ja, altså sånn bryllup. Ja, det gjør det, jeg sier. Ja, hvor hennes stender det? Veldig tidlig. Det stender i Første Mosebok, kapittel 2. De to, hvem? Mannen skal forlate far og mor og holde seg til sin hustru. Og hvor tid har en kvinne en manns hustru? Hvor tid var Eva Adams hustru? Det var når Herren hadde vidd på sin enkle måte. Han førte henne til mannen. Og så sa han til Adam, hun er din nå. Og i vårt språk, en hustru, en kvinne som er gift med sin ekte mann. Og en mann i så måte er gift med sin hustru. Så der stender seg. Allerede i skaperordningen finner vi det. Herren har forordnet det sånn, og det seksuelle samliv hører til der og bare der. Det stender skreven. Men ekteskapet, eller forholdet mann-kvinne, som vi leser her, det avspeiler en hemmelighet. Denne hemmelighet er stor. Jeg tenker på noe spesielt. Jeg tenker på Kristus og menigheten. Hemmeligheten er altså et fellesskap mellom Kristus og de troende, menigheten. Og bare kort, hvem er menigheten? Svaret finner vi i Apostelgjerningene 2. Gud la hver dag til menigheten dem som lot seg frelse. Det er altså ikke et begrep som handler om, som jeg bruker det. Det er noen innenfor et geografisk område. Vi har menigheten på Møy, vi har menigheten i Lyngdal, og sånn bruker vi, og sånn kan de gjerne bruke det. Men Bibelen sier, menigheten, det er den troende, både jøder, hedninger som vi snakket om en kveld, som er gjenfødt
ved troen på Kristus, de hører til det. Men Jesus sier en sammenheng, ikke alle som sier Herre, Herre, skal komme inn i himmelens rike. Det er altså ikke alle som tar navnet Kristus i sin munn som hører til, men det er de som er født på ny. Og om de stender der, og så heter det, vi hører til menigheten. Du er helt sikkert klar over det, men Gud har gitt dere Kristus to ganger. Klar over det? Den første gangen, det kjente vers i Johannes 3,16, så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, og da ga han han for verden, sånn at den som vil tro på Kristus, den kan bli frelst, og trenger ikke gå fortapt. I en parentes, det heter, av og til har du inntrykk at mennesker, de har jo en mulighet til å gå fortapt. Bibelen sier at mennesker uten Kristus er fortapt. Og hvis de ikke blir frelst, så vil de forbli fortapt. Men han har gitt det til verden. Men han har gitt det en gang til. Skal jeg lese for deg? Efeserbrevet 1. Alt, fra vers 22, alt la han under hans føtter, og gav ham, til hvem da? Til menigheten, til de troende, som hode over alle ting, til menigheten, som er hans legeme, fylt av ham, som fyller alt i alle. Kristus er altså hoved for et legeme. Og hva er et legeme? Det er ikke noe som er delt. Det er ikke sånn at hovedet mitt er der borte, og så er hendene der, og så er kroppen her. Nei, et legeme er en enhet. Så har vi altså en enhet med Kristus. Og at Kristus er hovedet, handler blant annet om at han er den livgivende som en troende helt avhengig av. Gud har gitt oss evig liv, heter det jo der i 1. Johannes brev 5. Dette liv er i hans sønn, han som er hodet. Og den som har sønnen, har livet. Det er enkelt og forståelig. Livet er i sønnen, den som har sønnen, har livet. Så spørsmålet er å ha sønnen, så har vi livet, og da hører vi til det som Bibelen kaller her legeme. Vi hører altså til der. Et ord fra 2. Korinterbrev, kapittel 12, som forklarer litt om det. 1. Korinterbrev 12, ja. Og vers 13, kjent for en Bibel, leser. Der står en sånn. Og så skal du legge merke til grammatikken. For med en ånd blir vi alle døpt til å gjøre... Nei. Av og til er det nyttig å lese feil. For å få fram hva det står. Dersom den ikke blir. Dersom den heller ikke skal bli. Men dersom den ble. Det er fortid. Vi ble alle døpt med en ånd til å være et legeme. Og nå har vi ikke tid til å stanse for det, men det handler blant annet både om Cornelius et hus og pinsedag og diverse ting sånn. Det er legemes opprettelse. Men poenget her er alle. Alle så hører vi til det. Vi er altså en del av legemet. Og så vil jeg gjerne få si, alle er det. Litt av det Per var inne med, litt av alle. Vi er så forskjellige. Men det er en ting som er likt. Vi synger med sanger, han meg til frelse, jeg intet vet uten deg, Guds lam. Det er likt for deg som tilhører menigheten. Men så er vi forskjellige. Vi er forskjellige i helliggjørelse. Noen lever så inderlig og rikt og varmt med Gud. De lever i hans nærhet. Andre gjør ikke det.
Når han ikke kan slite, Herre. Når han sliter med tale. Når han sliter med ferd. Når han har et liv, det er så nydelig å se på. Og andre, ja, det er litt sånn som det står i. Så er det samme Korinterbrevet. At de lever ikke til ære for Jesus. Du har lest Korinterbrevet i henne. Og så ser du, han har en del han må si om noen av dem. Det stender ikke bare bra til. Men han sier ikke. Det er noen her han, dere er ikke, ja, dere er jo truende, men dere er liksom ikke med. Og så er det dere som er med. Nei, sier han. Her han en annen plass. I kapittel, vers 27 i det samme kapittelet, Korinterbrevet. Dere er Kristi legeme, og hver for seg hans lemmer. Vi er altså en enhet, men er likevel forskjellige. Men poenget, alle og enhver som er født på ny, samme hvor de er i hele gjørelseslivet, og hvordan de er i tjeneste, og hvordan de er i alt, de hører til legeme. Derfor kan du si, du som har fenget tatt imot Jesus, og vet på ordets grunn, jeg er frelst, jeg hører til legeme. Ja, for det stender, er det skriftlig. Herren har sagt det. Og han, som gudungen sa, han sier ikke noe på liksom. Nei, han sier det på ordentlig. Han mener det. Dere er hans legeme. Så vår vandring, for å si det sånn, i kristenlivet, vår pluss og minus, påvirker ikke ektepakten med Kristus. Vi er i bildet med Adam og Eva. Det neste er en truende, og Kristus er ett. Nå skal jeg bare hente opp noe jeg glemte. Det er ikke akkurat det at jeg driver og leger. Men jeg tok med meg, så dere vet hva dette her er. Det er sånn en matruska, eller babuska, alt dette som. Sånn du kjøper i Østeuropa eller på loppemarked. Du skjønner når jeg har malt den svart, jeg har brukt den til litt annet. Det er en enkel illustrasjon. Å være for Kristi legeme er å være forent til en enhet med Kristus. Du er med på den. Jeg er ett med Kristus. Det er altså en hemmelighet. Kristus er hovedet. Og hva vil det si? Det vil si at det som skjedde med han som er hovedet, skjedde med hele legemet. Når jeg flytter den bort der han, så er også den andre som er oppi det her, ikke sant? Flytter jeg han bort her han, så er den også det. Det samme skjer. Og når jeg senere henger ned og putter han i veska og tar han med til Lyngdal, så skjer det samme med han. For han er gjort til ett med den der kvide der han. Sånn er det å være et Guds barn. Vi er gjort til ett med Kristus. Og du vet, en Adam, det er en som andre er til i overfor Gud. Og jeg sa hele kvelden her at vi har Adam i hagen og Adam på korset i en parentes. Gud forholder seg bare til to slekt i denne verden. Så han forholder seg nemlig til stamfedrene. Og begge stamfedrene heter Adam. Adam i hagen, vi hører til hans slekt. Jeg fenger del i hans fall og blitt som han. Det gjør alle mennesker. Men Adam på korset, den siste Adam, han er stamfar til en annen slekt. Kristus-slekta, og vi som har tatt imot han, vi hører til den slekta. Og når Gud forholder seg til mennesket, for å si litt enkelt, så spør han, hvem er din stamfar? Hvem er din stamfar? Hva for slekt hører du til? Og jeg har tatt imot Jesus. Og ja, du hører til Jesus-slekta, du. Ja, sier han, da forholder jeg meg til deg.
på samme vis som jeg forholder meg til stamfaren din, Kristus. Og la ikke lese noen enkle vers om det. Romerbrevet 6. kapittel, vers 5. Legg merke til grammatikken. For det er et spørsmål som egentlig er en konklusjon. Det er som bakgrunn at sånn er det. For er vi, hvem? Da må vi gå til brevets innledning. De hellige Rom som tror på Kristus, eller de som sitter på Møy og tror på Kristus. Er vi blitt forent med ham ved en død som er lik hans død? Der setter vi punktum nå. Vi er altså blitt forent med ham ved en død. Og legg merke til, det er fortid. 2. Korinterbrev 5,14 sier følgende. Når én er død for alle, og det er godt å vite. Han døde for alle, da døde han også for meg. Men når én er død for alle, da er vi. Legg igjen merke til adressen, hvem det gjelder. Eller som det også kan hete, da har vi alle dødd. Ja. Her protesteres det. Det gjenger godt for min del. Hva er korsdøden? Korsdøden er død under Guds dom. Det er noen år siden jeg var første gang i Israel. Og da jeg var første gang i Israel og sto på gravkirka, det de sier Golgata kan være, så er noen ser litt forskjellig på det, men la meg gå med det. Så sa jeg til meg selv, her har jeg vært før. Hen prater med seg selv. Ja, men Edvard, du har ikke vært i Israel før, du. Nei, det har jeg ikke. Men her har jeg vært før. Og da kom det ordet til meg. Jeg er forent med ham i en død lik hans død. Du var på korset på langfredag i Guds måte og betraktet det på. Da holdt Gud oppgjør med vår synd i fortid, nåtid og framtid. Og la meg stanse ved det som kanskje er det verste. Det vi vel sliter mest med etter å ha levd mange år med Gud, det er ikke nødvendigvis syndene. Vi får sånn tålig skikk på livet, tror jeg. Men synden, gamle Adam og Eva, synden i kjødet. Du har gjerne hørt illustrasjonen om en mor. Hun var så fin en kristen. Hun var alltid på møte. Hun likte så godt å lytte til forkynnelse. Hadde godt varmt vitnesbyrd. Så kom predikanten på besøk. Han var kjent med det. Og mor var ikke på møte. Så han spurte døtteren, du, hva er det med mor? Det er ikke mye godt med mor. Det er så mørkt for henne at det ikke er sant. Du må ta en tur og besøke henne. Ja, det skal jeg gjøre, sa han. Så han kom til henne og lurte på hvordan det var. Helt forferdelig, svarte hun. Sier du det? Er det så helt forferdelig? Ja. Ja, hva for det? Her inne, sa han. Det er bare synd og elendighet. Og er det ikke verre, sa predikanten. Jeg hører du har blitt enig med Gud. Men kan jeg få lov å lese noen ord for deg? Ja, det nytter ikke, sa hun. Men kan jeg ikke få lov å lese de likevel? Ja, bare les du. Det er helt greit. Så la oss han for det første i. Bare ta det med som en parentes. I kapittel 7 av vers 18 i Romerbrevet. For jeg vet at i meg, der i mitt kjød, bor intet godt. Og jeg er fristet til å si takk og lov
for at det står i Bibelen. Herren har sagt det for lenge siden. Vi kan slite med det her inne. Så sier Herren, jeg er ikke overrasket. Jeg vet hva den gamle naturen er. Det blir jo ikke noe godt. Nei, men jeg vil gjerne ha fingeren litt mer skikkelig, tenker vi. Ja, da må jeg bare lese etter når vi først er inne på det. Kapittel 8, vers 7. Kjødets attrå, det vil si lengsel og inderlige ønske. Det er fiendskap mot Gud. Det er ikke Guds lovlydig. Nei, sier det kjenner jeg til. Men nå skal du høre noe godt. Det kan heller ikke være det. Var ikke det oppbyggelig? Det kan ikke være det. Da skal vi slippe å få den gamle natur kristen. Han kan ikke bli det. Ikke vil han og ikke kan han. Men han skal miste herredømme, men det ligger utenfor det vi snakker om i kveld. Han skal miste herredømme. Nå skal jeg lese noen andre vers om den gamle naturen. Og la dere holde dere bare i Romerbrevet 8. Det er han. Der det heter sånn i vers 3. Det som var umulig for loven, den var maktesløst på grunn av kjødet. Han var god nok, men materialet var ubrukelig. Det gjorde Gud. Da han sendte sin egen sønn i syndig kjøds lignelse, og for syndens skyld, legg merke til at her stender synden, og ikke syndene. Og så fordømte han. Ordet fordømte her, det kondemnerte. Jeg en gang kjørte sted og kondemnerte en bil. Jeg kjørte den inn til Dalane, det var kona sin. Jeg kjørte den inn til Dalane i det var forbi Kristiansand, og jeg var sjeleglad jeg kom inn, for det dunket og smalt så stygt og ristet i rattet de siste kilometerne. Og jeg tenkte når jeg sette den ifra meg, det var en lykke å være kvitt deg. Jeg gikk inn og ordnet med papirene, tok med skiltene, leverte de på bilsakkyndig lenger ned imot Kristiansand, og så var jeg ferdig med hele bilen. Aldri mer hadde jeg hatt mer med den å gjøre. Vel, jeg hadde bildene. Hør nå, Herren kondemnerte synden i kjødet. Han ble ferdig med det på langfredag. Derfor heter det i Hebreerbrevet kapittel 9, vers 26, siste linje. Han borttok synden, og det er synden, ved sitt offer. For å si det litt ubeskyttet. Det var ikke bare syndene Jesus bar. Han bar synden. For han var gjort til synd. Derfor skal du og jeg få regna med tro og hvile i. Da Kristus døde, døde jeg. Og jeg døde under Guds dom. Og kan synge. Nu aldri mer jeg dømmes. Ti Krist for meg ble dømt. Det er frihetsbrevet mitt, det store. Vi kommer ikke for dommen som Guds folk. Det er Kristi domstol, det er noe helt annet. Men dommen er tilbakelagt stadiet. For hva var Golgata? Det var at Kristus bar alle våre synder og synden som sitt. Og så ble han straffet. Og så ble han dømt. Og så som hun sa i kona, hun sleit her, da en spurte, tror du Gud dømmer det samme en gang til? Og nei, sa hun, så urimelig er han ikke. Det er sant det. Når Kristus er dømt, for det, så er det ikke noe å dømme mer. Jeg ble dømt i han. Det er mest som jeg kan si halleluja. Jeg takk og lov. Og Paulus, han sier det følgende. Vi har gjort opp med oss selv. Det er der i 2. Korinterbrev 5:14. Vi har gjort opp med oss selv.
Jeg, Paulus, har hatt en samtale med meg selv, og så har jeg sagt til Paulus hvordan det egentlig er. Jeg har erkjent det. Det var fristende å spørre, har du erkjent det? Spør ikke om du vet det. Vi snakket her første kveld om kunnskap som ordet er, som er så viktig. Men når kunnskap nå erkjennelseslivet, det er da det blir kvila. Har du erkjent det? Sånn er det. Det stender i faktaboka. Han som aldri kan si noe usant. Et par ting til. Sånn kan vi tenke om oss selv. Jeg er så sort. Som mor, det er bare elendighet der inne. Men hør nå. Vi er i Kristus. Å være rett i Kristus er å være som Kristus for Gud. Det stender sånn i faktaboka. Når han adresserer Efeserbrevet her, så skriver han til de hellige Efesus. Og hellig, hva er det? Utskilt, opphøyd. En helt annen karakter. Ja, dere tror dere er så annerledes, dere kristne, er det noen som sier. Ja, selvfølgelig er vi det. For vi er ikke som verden. Vi er i Kristus, vi. Og er annerledes. Vi er et annerledes folk. Og vi er fullkomne for Gud. Hva ser Gud når han ser deg og meg? Eller kanskje jeg skulle spørre, hvor sitter du henne? Ja, jeg sitter på stolen min. Ja, det er rett. Men vi sitter en annen plass også. Efeserbrevet 2, ikke vers 6. Han satte oss i himmelen i Kristus. Nå sitter Kristus på høyre side av Faderen. Og så ser Faderen til høyre for seg. Og så ser han den fullkomne. Men han ser noe mer. Han ser meg i Sønnen rettferdig. Hellig og ren, liksom ham. Og så avlegger han et vitnesbyrd. Han sier, mitt barn, du er verdig, for min sønn har satt deg i stand. Han er vår rettferdighet for Faderen. Han er vårt liv for Faderen. Kristus vårt liv. Kolosserbrevet 3 der, vet du, fra 1 til 3. Kristus er mitt liv. Hvor kan vi streve med livet? Og tenke at å blande det av og til inn i frelsespørsmål. Det er helt unødvendig. Kristus, det er han som gjelder med sitt liv. Og det er flere sier med det, for all del. Det er han som gjelder. Og jeg er ett med han. Og så sitter vi der oppe. Og så er Faderen så overmåte godt fornøyd med sin sønn. Og hans brødre, som vi er, hans søsken. Vi må runde av. Og jeg skal runde av med et nåtidsord. Det er godt med det som er nåtid. Nå må du høre. Nå leser jeg fra faktaboka igjen. Kjente vers, Romerbrevet 5, 1. Da vi nå. Hva tid er det? Det er jo 8:30, og vi skriver 26. Det er nå. Da vi nå er. Det er ikke snakk om hva vi skal bli. Heller ikke hva vi har vært, men hva vi er. Vil du høre det nå?
Vil du ta det til deg? For nå taler Herren. Kunne vi skrive det om da jeg nå er rettferdiggjort av tro. Hva er rettferdiggjort? Hent deg fra rettsspråket. Har du hørt at en kristen er benådet av synder? Du har hørt det? Hender det til å bli sagt? Og det høres veldig heit ut. Jeg skjønner det menes, men det er ikke sant. En kristen er ikke en benådet av synder. Han er en synder som har fått nåde. For hva er å være benådet? Det er å ha blitt erkjent skyldig, for så å slippe straff. Men kristen er noe helt annet. Da vi nå er rettferdiggjort, det vil si frikjente av Høyesterett. Severin Tobiassen, den originale forkynneren bort ifra Birkenes i Aust-Agder, han sa det sånn, og djevelen anklager, sa han. Anna, du, sa han, jeg tenker om vi går rett til Høyesterett, så får vi det avgjort med en gang. Ja. Jeg har lest Høyesterett sin avgjørelse om du og jeg, som er ett med Kristus. Frikjent, uskyldig, ren som Kristus sjøl er. Og så er det din og min oppgave å tro det. Far i himmelen, takk for det skriftlige. Takk for du har gjort dere til ett med Kristus. Og vi ber deg ganske enkelt, gi oss nåde til å leve i erkjennelse av det i hverdagen vår. Amen.